er Raskut 3 Fighter from start. Lenger ut også 6 Eddie Brogaard, 7 Peaceful Tile. 7 Way to go. Til ledning foran 6 Eddie Brogaard, lenger bak der 3 Fighter from start. Så et par lengder ned til 8 Fighter Wang. Der bak også 10 Locomotion, men er 7 Way to go som leder I det vi nærmer oss 500 meter passering. 500 på kilometertida 11.6. 7 Way to go med et par lengder ned til 6 Eddie Brogaard, 3 Fighter from start. Der bak igjen også 8 Fighter Wang, 9 Sesame, 10 Locka Motion. Før vi har et par lengder ned til 4 Valentino Star. 7 Way to go drar unna der foran med en 3-4 lengder ned til 6 Eddie Brogaard, 3 Fighter from start. Der på innsida 8 Fighter Wang, en lengde ned til 9 Sesame. Vi har drøye 500 meter igjen til mål med fortsatt 7 Way to go. 7 Way to go foran 6 Eddie Brogaard, 8 Fighter Wang, 3 Fighter from start. Dras ut noen spor, gjør 9 Sesame. Det 7 Way to go svinger inn på oppløp. 7 Way to go, 8 Fighter Wang derimellom, 6 Eddie Brogaard. Det 7 Way to go fortsatt med et grep foran 8 Fighter Wang. 7 Way to go, 8 Fighter Wang. Det 7 Way to go. I Røsjø og Way to go for oppvisning. Å, herregud, det var så artig! Åh, den her har jeg ventet på. Fortell. Ja, fortell. Må begynne med meg selv. Vært bort lenge fra montesporten. For noen ganger i livet, rett og slett. Og bygde meg oppe, og kom tilbake, og så brekka foten. Og så vært litt sånn, ja, litt på trippen, og litt stang ut, og så... Sist jeg ridde veien, så var det entømt åt meg. Så jeg siste 1300 meter stod jeg bare og holdt henne i høyertømmen, egentlig, og la henne svarte henne nummer 4. Så jeg visste at hun også slapp voltet og startet rask, og jeg var helt rå. Ny rekord, tror jeg, på Way to go, og måten hun løser fra start. Det må være litt av en følelse å sitte oppe. Ja, det var helt, og jeg husker ikke sist jeg ridde auto heller, så bare det å, hun var helt klin inni, og... Haul når du pustet, så vinner gitteret. Det var dritartig. Adrenalin. Ja. Og så veldig artig å få tilliten til Inga Siri og Sissel, som ja, jeg kjenner godt nå. Og, ja, det kjempeartig å få lov å ri sånne fine hester. Det helt magisk. Gratulerer så mye. Tusen hjertelig takk.